han I rygg og klakker videre og slår sine felt igjen. Og så kommer Lindseth, og så header han den over. Det en attraksjon å se på også. Da kommer Lindseth og kommer til avslutning. Og det gjør han, og... Подбор за номинальными хозяевами сегодняшней встречи. Удар и Акацов, конечно. Look up, look up, look up!